på Andøya sammen med Julian, og det er så kaldt og blåser fælt, så det renner av øynene mine. Det er 10 grader i dag, men det er mer sånn 25 grader og sol om noen dager. Så ser vi frem til det. Julian! Opp til måltiden! Yay! Vi nærmer oss toppen. Eller jeg kan se toppen, men det er ikke opp. Men det kommer til å være så verdt enn det kommer opp. Og det er seriøst den fineste turen. Fordi det er så fin utsikt. Helt nydelig. Da er vi oppe det første stykket til måltiden, og klokka er nesten 1 på natten. Veldig, veldig sterke lyser, men det her er Bleikstranda. Julian. Toppen av måltiden.